again. Don't know where, don't know when. Velkommen til en ny episode av podcasten som spilles inn I forbindelse med hjemmeseilerseminaret her ved Arkivet Freds- og Menneskerettighetssenter. Med meg nå har jeg Ragnhild Bie, som konservator og historiker ved Vest-Agder museet. Hun har et spesielt ansvar for DS Hestmannen, Norsk Krigsseilermuseum. Tusen takk. Du har holdt et foredrag om mønstring, og det blir til og med snakk om ikke mønstring. Det mange begreper her som jeg tenker kanskje det kan være smart og så starte å rydde litt opp I. Du enig I det? Ja, det kan være fornuftig, tror jeg. Noen begreper som jeg har merket meg hva det vil si å være mønstret, hva det vil si å være ikke mønstret, hva for eksempel patent Kan du gi oss en liten innføring til å begynne med, så vi kan forstå noen av disse sentrale begrepene? Ja, hvis vi da begynner med hvorfor mønstringsvesen I det hele tatt var en institusjon, da, så var det jo originalt sett denne mønstringsloven var bygd opp som militære, da, mønstring I militæret. Og det var jo den mønstringsloven fra 1888 som lå I grunn for mønstringsvesenet I sivil skipsfartøy. For å mønstres så skulle man egentlig seile utenriks, og det var kun da det var påbudt å være mønstra ombord på skip. De som var ikke mønstra, det var jo de da som seilte innenriks, og da var det ikke noe påbud om å mønstre I det hele tatt. Da var det mer sånn å ta hyre, som de kaller det. Så mønstring en litt mer sånn, hva skal vi si, alvorlig form, eller mer, hva kan vi kalle det? Litt mer formelt. Formelt, ja. En mer formell ombordstigning. Har det noen praktiske konsekvenser for de som går ombord? Ikke annet enn at de må på en måte være skikket til å kunne reise utenriks, da. Til å kunne reise utenlands. Så det var ikke like lett å bare gå ned på kaja og gå ombord på et skip som skulle utenlands, da. Da måtte du gjerne ha papirene dine I orden. Og det dette her som da man baler litt med, altså både norske og tyske myndigheter under tysk okkupasjon, når det gjelder hjemmeseilerne. Kan du si litt om utviklingen av mønstringsvesenet I perioden april 1940 til mai 1945? Ja, for å ta det veldig sammenfattet, da, så nå har jo jeg holdt fokus på Kristiansand mønstringsdistrikt, da. Og kildene herfra viser at det var en slags sånn utglidning da, fra mønstringsloven, hvor disse kvalifikasjonene og disse kravene til sjøfolkene, det ble sett nesten mer og mer vekk ifra på mange forskjellige hold. Da. Det var jo en ekstrem mannskapsmangel på skipene, en mannskapsmangel som ble verre og verre I løpet av krigen, hvor det til slutt egentlig bare var om å gjøre å få nok folk ombord. Det var som de sa, bare vi har nok til å få tøye med, så får det bare gå greit. Så folk fikk sertifikatet de kanskje ikke skulle hatt, fordi at de hadde ikke nok fartstid, de hadde ikke nok erfaring. Og andre tok snarveier rett og slett for å kunne bemanne skipene sine og for å kunne ta stilling ombord som de egentlig ikke var rustet til å kunne ta. De hadde ikke den faglige eller tyngden da, eller erfaringen bak seg til å kunne ta disse stillingene. Betyr det at du da I løpet av krigen får en flåte som bemannet med mennesker som hvis jeg forstod det riktig, ganske dårlig betalt? Ja, det var veldig dårlig hyre ombord. Og så de ikke kvalifisert for arbeidet? Det gjelder jo selvfølgelig ikke alle, men det ble flere og flere I løpet av krigen. Veldig mange av hjemmeseilerne var jo gode, dyktige sjøfolk som hadde sine papirer I orden. Altså. Så det som jeg trekker frem her, det jo på en måte de som ikke var det da, selv om ja, det jo viktig å ikke skjære alle over den samme kammen da. Veldig godt poeng. Men betyr det da at sikkerheten ombord I den norske hjemmeflåten, den må vel da ha blitt dårligere og dårligere utover krigen?
Det er jo det som kanskje en slags hypotese da for meg, at når besetningen blir mindre erfarne og gjerne ikke er inne i denne her flytsonen av hva de på en måte er kvalifisert til å gjøre og ikke, så er det jo en naturlig konsekvens av at sjømannskapet blir dårligere. Og kan hende det er flere grunnstøtinger, kollisjoner, ulike som kunne ha vært unngått hadde det vært veldig befarte sjøfolk som var ombord da, på disse skipene. Det er jo noe som ligger i fremtiden og ser på da, som en sånn utvidelse av det nåværende forskningsprosjektet. Da. Men det er absolutt veldig, veldig interessant hvordan sammenhengen er mellom dårlig mannskap, da, hvis man kan kalle det det, eller uerfarent mannskap, og økende fare ved å være hjemmeseiler. Hvor finner du informasjonen din til dette forskningsprosjektet? Hva er det du først og fremst ser på? Det er jo veldig mange kilder om hjemmeflåten. Siden jeg fokuserer på Kristiansand, så har jeg jo gått naturlig nok inn på kildene etter Kristiansand mønstringskontor. Men det er jo viktig å prøve å se det litt i sammenheng med den nasjonale mønstringshistorien, hvis du kan kalle det det. Så Riksarkivet har jo både Statens skipsfartsdirektorat, Sjøfartsdepartementet, Næringsdepartementet og så videre og så videre. Og i tillegg til en rekke rederiarkiv, som jo kan ha mye verdifull korrespondanse og rundskriv da, fra de forskjellige instansene, arbeidsdirektoratet og så videre. Så det er mye spredte kilder da, og man kan finne gull litt der man trodde det kanskje ikke var noe. Men det er mye sånn offentlige papirer. Mm. Hva med mer, det som er mer i privat eie, er det noe som dere har los på? Ja, det kan du si. Det er jo, disse rederiarkivene er jo veldig ofte privat arkiv. Så det som er på en måte offentlig på typisk på Riksarkiv og sånne ting, det er da Vesterålens dampskipsselskap har jo det største rederiarkivet, hvor det er mange, mange hyllemeter med arkiv etter de. Men ellers er disse her mindre rederiarkivene, der er veldig mye gått, enten at det har gått tapt, eller at det ligger i kjelleren på gamle private kontor eller hus, rett og slett. Så bedt jeg meg merke i en ting som du sa underveis. Jeg tror det var i forbindelse med at mannskap som da var ombord rømte når de kom i land. Og så, jeg tror det var i forbindelse med det du sa noe om at grunnene for det var nok like mange som det var sjøfolk som rømte. Husker jeg riktig? Ja, det er jo, altså, man kan jo sikkert trekke noen hovedgrunner da. Mange av de som rømte var jo gjerne at de ville til Sverige, så det var jo i hvert fall i periode veldig mange som rømte via Lysekil. Da. De var kanskje på vei mellom Norge og Danmark, og da seilte de forbi Lysekil, hvor det var veldig mange som da plutselig ikke lenger var ombord. Så det kunne være at over 10 mann, 15 mann hoppet fra skipet og svømte i land i Sverige. Og det var det jo dødsstraff for hvis de ble tatt for. Hvordan det ble håndholdt, det har ikke jeg oversikt over enda i hvert fall, men konsekvensene var jo veldig, veldig store da, hvis de skulle bli tatt. Og da var det jo gjerne unge menn hoppet overbord, ville inn til Sverige for derfra å komme seg over til Storbritannia for å slutte seg til de allierte styrkene. Det var jo det som ofte var denne hovedagendaen. Men ellers var det jo av disse tvangspåmønstremannskapene som kom etter hvert i krigen, så var det mange som rømte i neste havn, at de nesten frivillig på en måte godtok at de måtte ombord på et skip, men så fort skipet kom til neste havn, så hoppet de i land og stakk av. Det var det jo veldig mange eksempler på. Jeg tenkte på det når du nevnte dette med at det er like mange grunner som det er folk. Har vi noen muntlige kilder? Altså mennesker som var i den situasjonen som vi nå beskriver, altså disse vi sier, relativt uerfarne, dårlig betalte, gjerne unge menn, har vi noe opptak av dem? Det er jo det som er så synd med hjemmeseileren, er jo at kanskje i forbindelse med at det ikke har vært noen frontfigur for hjemmeseileren som det har vært for uteseileren, så har det heller ikke vært veldig mange muntlige kilder. Det er et og annet, det er diverse brev kanskje, og det er jo sekundære på en måte kilder hvor barna deres på en måte husker hva de har fortalt tidligere og sånne ting. Så
det ikke noe systematisk kilde av disse som jeg har funnet til nå, men spredt og enkeltvis finnes nok. Så det å finne overordnet motivasjon for enten å gå ombord eller å, hva sier man, gå fra bordet? Ja, du kan si det. Ja. Det blir vanskelig så langt i ettertid. Ja, det blir jo det når ikke du får snakke med det. Det er jo klart, man kan jo samle det som er disse fragmenterte fortellingene da nesten over det de har fortalt i ettertid, men det er jo klart det er jo at de beretningene er jo ikke samlet inn i dette, med dette formålet heller. Men de viktige hovedpunktene kan man jo kanskje si da, ja, i hvert fall liksom flykta og rømte ved Lysekil var jo typisk å komme seg til Sverige og så komme seg over igjen til Storbritannia. Men av de som valgte å ikke mønstre på, at de stakk av gjerne før mønstring og sånt, og heller valgte å leve på flykt i Norge, da, der kan det jo være uendelig mange årsaker til at vi, det er vanskelig å på en måte begynne å skulle nøste opp og lage noen hovedforklaringer på det nå. Men de som drar til Storbritannia, hva gjør de videre, vet du noe om det? For det første var det jo ganske få av de som kom seg til Storbritannia. Det var jo veldig mange av de som ble værende i Sverige. Men det var jo det som var drømmen da. Men dessverre så var det jo sånn at veldig mange av de ble jo gående i Sverige på tømmerhogst og for å bli med i denne her hjelpepolitiet, som jo nesten ble som en slags sånn militær hær da, i forberedelsene til freden og når krigen skulle være slutt. Men de som kom seg over til Storbritannia, der var det jo mange som gikk inn i uteflåten eller i hæren typisk der. Så det er altså hjemmeseilere som da rømmer, og som da blir uteseilere? Ja, det er det eksempelet på. Og det er kanskje ikke så rart, særlig hvis man har yrke som sjømann? Nei, da er det jo ganske naturlig at du kanskje fortsetter med det. Det er det. Så det er flere eksempler på at de har klart det å komme seg over. Men du sier ganske få? I forhold til hvor mange som var i Sverige, det var jo, var det 60 000 norske flyktninger i Sverige altså i 1945, og det var jo ikke, kanskje mer 40 000 som var kommet over til Storbritannia, totalt sett inkludert de 30 000 sjøfolkene da. Så veldig mange var det jo ikke. De gikk litt i puljevis med flytransport, eller ja, at de kom så over, men da var de heldige. Hva er patent? Det er et altså midlertidig patent da, som jeg snakket om. Det er et slags midlertidig sertifikat som var et sånn sjøfartspapir som de fikk i påvente av å få sjøfartsbok. Og da ble jo fartstida ført på det, og så at det ble rulleført, at det ble registrert hos mønstringsmennene da, sånn at man hadde register over fartstida til sjøfolkene. Og så fikk de sjøfartsbok, og hva betyr det egentlig? Det er jo på en måte som et slags pass da. Det er jo et legitimasjonsbevis, kan du si, hvor du da, de har ført inn fartstida, hvilke stillinger de har, hvilke sertifikater de har, som de da kan vise til myndigheter og til de landene de seiler til da, som en sånn legitimasjonsbevis. Så som en del av denne lempingen på kravene, så ble det mer midlertidig patent og mindre sjøfartsbøker, var det riktig forstått? Ja, de sluttet etter hvert å skrive ut nye sjøfartsbøker. Så hvis du hadde en sjøfartsbok, så fikk du beholde den. Men de ville ha slutt på at det var så utrolig mange som mønstret på med, uten papiret, bare med dåpsattest eller med vanlig pass. Så det ville de ha slutt på. Og derfor så innførte de i 1944 at alle skulle mønstre på med enten midlertidig patent eller sjøfartsbok. Men de skrev ikke ut nye sjøfartsbøker før krigen var over. Så da ble det midlertidig patent på alle de andre som skulle mønstres da. Hvem er de i denne sammenhengen? Er det tyske eller norske myndigheter? Norske under tysk kontroll, altså, for enkelhetens skyld, altså norske myndigheter. Men det var jo disse mønstringsmennene som hadde ansvaret for det. Men var tyske myndigheter noe direkte engasjert i det som foregikk i mønstringsvesenet? Strengt tatt så hadde de jo, det var jo tysk kontroll over, som strengt tatt de kunne gripe inn der hvor de ønsket, men utifra det jeg har sett i hvert fall her i Kristiansand, så virker det som at de ikke la seg så veldig mye opp
i det hele tatt. De hadde jo sitt eget system. Nøyaktig hvordan det fungerer, det litt usikker på, men av de som mønstret på disse tyske skipene, eller de skipene som var beslagelagt av de tyske okkupasjonsmyndighetene, det var 331 norske skip, i tillegg til finske, danske og hollandske skip, som da blir betegnet som tyske skip da, i kildene, eller tysk rekvirerte skip. Og de hadde et helt eget system, hvor de var ikke innom mønstringskontoret i det hele tatt. Kanskje helt i begynnelsen bare for å få utskrevet sertifikatet, hvis folk ikke hadde fått sertifikatene sine. Men bortsett fra det så hadde de sitt helt eget system, hvor sjøfolkene da ble mønstret på frivillig vei, med mye bedre betingelser og hyre enn de hadde i det da norske mønstringssystemet. Så var det da mer attraktivt? På en måte, samtidig så var det jo mye mer stigmatiserende da. Så det var jo antageligvis en grunn for at det var så mye bedre betingelser og hyre der. Det var jo rett og slett for å få folk. Men samarbeidet mellom norske og tyske myndigheter angående mønstring, det var ikke alltid knirkefritt? Nei, nå vet jeg ikke om, sånn som det var i Kristiansand, om det er noe man kan si at det var likt andre steder i landet. Jeg mistenker kanskje at det var litt spesielt i Kristiansand, i og med at det var på en måte en slags utfartshavn da, til kontinentet her. Og det var store ansamlinger med skip, og det var rett og slett ganske rotete og ustrukturert. Det virker ikke som at det var noe særlig samarbeid mellom de tyske og de norske i det hele tatt. At det ble en slags spenning da, mellom de forskjellige instansene, selv om mønstringssjefen i Kristiansand var NS-mann og tyskervennlig, som han har sagt selv etter krigen. Så likevel så var det vanskelig også å jobbe sammen da. Det var to forskjellige instanser, og det tyske virket som har vært ganske egenrådig. Og det ga seg utslag blant annet i plasseringen av mønstringskontoret? Ja, i begynnelsen av krigen så var det plassert på børsbygninger som ble reven på 60-tallet, som ligger ganske nærme havna. Men det ble beslaglagt av tyske myndigheter som ville bruke det selv. Og så skulle de da flytte inn i Tolbugata, men rett før de skulle flytte inn der så ble det jo beslaglagt av tyske myndigheter. Så da ga mønstringssjefen opp, og de ble værens på noen ganske stusselige kontor på toppen av Kristiansands bryggeri, i tredje etasje der, ut krigen. Ragnhild Bie, tusen takk for at du bidro her i vår podcast, og lykke til videre med arbeidet med mønstringshistorien. Takk for meg. Don't know where, don't know where. Det var det vi hadde for i dag. Tusen takk for at du hørte på Norsk senter for krigsseilerhistorie ved Arkivet Freds- og menneskerettighetssenters podcast. Takk for i dag. We'll meet again, don't know where, don't know where.